det der er hvis du blir, tatt før du fyller 18. For det er da moren din må komme. Ja, du vil ikke se en svart mor komme på politistasjonen. Ah, shit. Alt mamma hørte var narkotika. Og vi har øyespråk. Moren min kan, vi har henne, vi kan snakke med øynene våre. Hun kom, jeg så på henne, hun var sånn. I will kill you tonight. Jeg prøver å snakke tilbake. But I didn't do anything. We will see. Heldigvis gikk det bra, shit, altså. Men det er spesielt, vet du, fordi jeg har oppvokst i Bærum med en svart mor. Det er veldig vanlig. Og det som skjer er at de begynner å lære seg litt og litt ting, vet du. Sånn som innestraff, eller det dere kaller husarrest. Jeg vet ikke hvem som lærte moren min om det, men hun var en djevelsk jævel. Fordi de hadde glemt å fortelle mamma hvor lang den skulle være. Nei! Jeg pleide å få ut sånn årstider og sånn shit. Jeg kødder ikke engang. Det er sånn folk kommer sånn etter 3 uker. Å, har du lyst til å begynne ut og leke, eller? Nei, jeg sa fortsatt innestraff. Ja, men har ikke du hatt det over en måned snart, da? Hva skal man si, liksom? Shit, ass. Men faen, ass. Jeg tror det var moren min jeg fryktet med om politiet. Men det er fordi hun bygde det fra jeg var liten. Det de gjør, er at de bringer inn frykt inni deg fra du er så liten kid. Det er sånn at de gir deg det blikket. Snap! Har du hørt om fantomklappet til mamma? Du klarer ikke å se det engang. Jeg prøvde å se på Karate Kid for å lære å beskytte meg mot det. Hun var rene Mr. Miyagi, og jeg var Danielsen, eller Alassan. Jeg prøvde det hele tiden. Wax on, wax on. Fordi du vet, når du vokser opp med svart hjem, det er veldig viktig selv om du er mann, at du må gjøre masse husarbeid også. Se om jeg drev å tørke et vinduer også. Jeg lover deg aldri til den dag i dag greide å beskytte meg mot en av fantomklappene til mamma. For du ser dem ikke prøve, du prøver å stoppe igjen. Vom! Pah! Går deg igjen. En gang. Shit, ass. Hun klappet til meg så hardt. Jeg dro helt til Gambia, fikk malaria og kom tilbake.